Ja, vi så i sted på hvordan vi kunne lage litt esker i ettpunktsperspektiv. Vi skal nå se på hvordan vi kan tegne esker i topunktsperspektiv. Vi starter med et nytt vindu i GeoGebra. Bare start GeoGebra, så vil det se noe sånn som det her ut. Velg denne markøren, og så høyreklikk opp på grafikkfeltet, og velg rutenett, sånn at rutenettet vises. Så tegner vi først et punkt her oppe, som skal være forsvinningspunktet. Skal vi tegne en parallell linje, en linje som er parallell med x-aksen her, som går gjennom det punktet. Velg parallell linje, trykk først på x-aksen, og så i punktet A. Nå trenger vi ikke lenger aksene, så nå kan du gå på piler her, og så høyreklikk, og så ta vekk aksene. Til forskjell fra når vi tegner den eska i ettpunktsperspektiv, så skal vi nå starte med bare en linje i forkant her. Ikke med et rektangel. Så vi starter da med å tegne et punkt her. Og så skal vi ha en linje som er står normalt på horisontlinja, som går nedover fra punktet B. Så vi går opp her, og så velger vi på knapp nummer 4 der oppe. Normal linje. Det skal være en linje som er normal til den linja, og som går gjennom punktet B. Ok. Nå kan vi avsette et punkt lenger ned enn B, som skal være det andre punktet på den linja vi skal lage. Så. Og oppå den linja der så tegner du da et linjestykke som går gjennom B og C. For vi skal ha bort linja her som er hjelpelinja. Men vi skal fortsatt kunne bevege de der to punktene på den måten som trengs for å kunne endre på eska når vi er ferdig med det. Så det jeg nå kan gjøre, trykk på pila, kan jeg ta bort visning av den normale linja ved å høyreklikke på den, og så trykk på vis objekt sånn at den skjules. Så nå ser vi bare det linjestykket her fremme. Og det har de egenskapene som vi ønsker, fordi hvis man trykker på B her, så kan man flytte linjen akkurat hvor man vil. Men den vil fortsatt være like lang. Og hvis man trykker på punktet C, så kan man endre lengden på det linjestykket. Men det vil fortsatt være normalt til forsvinnings- eller horisontlinja. Og ligge rett under B. Så det her er da det ene hjørnet i eska. Nå kan vi tegne det andre forsvinningspunktet. Vi kunne ha tegnet det til å begynne med også, men vi skal tegne et forsvinningspunkt til altså, som ligger her cirka. Så jeg tar opp punktverktøyet der, og så går jeg på linja, og så plasserer jeg det andre forsvinningspunktet der. Nå ser du at det går an å flytte på begge forsvinningspunktene. Den her flytter både linja og forsvinningspunkt. Den der flytter bare på punktet, men kan ikke gjøre noe med linjen. Sånn. Så skal vi da tegne forsvinningslinjer til hvert av de punktene fra endepunktene på det linjestykket som er her. Så vi tar opp linjestykket mellom to punkter igjen og tegner de forsvinningslinjene til. Ja, nå har jeg vært feil verktøy, vi må gå opp på nytt igjen, linjestykket mellom to punkt der. Sånn. Og så tegner jeg den forsvinningslinja, den forsvinningslinja, den forsvinningslinja og den forsvinningslinja. Sånn. Da er vi godt på vei. Det vi nå skal lage, det er det neste hjørnet i eska. Hvis du ser nå, så ser du at man kan flytte på det her, uten at
ting forandre seg. Du ser at forsvinningslinjen går opp til forsvinningspunktene, og vi kan fortsatt flytte på forsvinningspunktene. Vi skal nå tegne en rett linje som går ned her, som er da normal til det første hushjørnet, eller altså parallell med det første hushjørnet, eller ja, eskehjørnet, eller normalt til denne linjen. Så det første jeg gjør det å tegne et punkt her på siden, som ligger oppå den linjen der. Så går jeg på, ja, vi kan ta parallell linje. Skal være parallell til den linjen og gå gjennom det punktet der. Sånn. Så finner jeg skjæringspunktet mellom den linjen her og den linjen der. Der hvor det andre punktet på hjørnet der skal ligge. For å ta skjæringspunkt så går man under punktet her. Ta skjæringspunkt mellom to objekt, eller skjæring mellom to objekt. Trykker på den ene linjen, og så på den andre linjen, og så finner jeg det skjæringspunktet. Så gjør jeg det samme på andre siden. Tegner først et punkt der, på linjen. Og nede. Så tar jeg parallell linje, parallell til denne linjen her. Og gjennom punktet G. Går på skjæring mellom to objekt igjen. Skjæring mellom den linjen og den linjen. Da får jeg det andre punktet på det hjørnet. Ok. Så da har jeg to av siden i eska mi. Jeg kan gjøre dem ferdig. Jeg kan legge mange kant opp på dem, men jeg skal vente litt med det. I stedet så skal jeg gjøre ferdig eska. Og det vi nå skal gjøre, det å tegne forsvinningslinjer fra de nye hjørnene. Så fra den, opp dit, fra den, opp dit, den opp dit, og fra den opp dit. Så det gjør jeg nå. Jeg tar da linjestykket mellom to punkt, eller første punktet. Så går jeg dit opp. Det punktet, så går jeg dit opp. Det punktet, så går jeg også dit opp. Det punktet, så går jeg dit opp. Kan du flytte litt på det her. Greiene mine. Ikke så enkelt å flytte på ting der, men det er det punktet her som gjør at jeg kan flytte på hele eska. Så det punktet fremme. Nå er det litt lettere å se at det er i eska. Men vi må nu finne skjæringspunktene for de to siste hjørnene. Så hvis jeg nu går på skjæring mellom to objekt igjen, så er det den linjen og den linjen. Så har vi det øverste bakre hjørnet. Og så den linjen og den linjen. Så har vi det bakre nedre hjørnet i eska. Ok. Dette ser jo litt forvirrende ut. Man må kanskje til og med ha litt trening for å se hva som er hva i den eska. Ser du at vi trenger den linjen som går mellom de to punktene nå for å avslutte eska. Så vi går på linje mellom to punkter igjen, så trekker vi linje mellom de to. Nå kan vi begynne å tegne mange kanter for å dekke de flatene som er inne i eska. Da starter med bunn her. Sånn. Og sånn. Så kan jeg ta de to fremste siden her. Og likedan den siden. Kan jeg ta de to bakre siden her. Der, og så der. Og da mangler vi bare lokket, og det tegnet til slutt.
Og det var egentlig det. Da vi ferdig med all tegningen vi trenger å gjøre. Det vi nå kan gjøre er å begynne å skjule ting. Vi kan skjule først de to parallelle, de to linjene her. Den. Ta bort viss objekt på den. Og på den. Da det nesten bare eska igjen. Men som vi husker fra før, så det sånn at vi vil ha de her forsvinningslinjene til å være stripla linjer. Ikke helt trukne linjer. Så hvis jeg høyre klikker på den her, og på egenskaper, og velge stil, så kan jeg velge stripla linjer. Jeg kan trekke den her litt ned. Så kan jeg velge neste linje. Gjør det samme der. Og fortsette til jeg har gjort det samme med alle de forsvinningslinjene som er her. Du kan jo også gjøre den litt mer anonym enn nå ved at du endrer fargen til en litt lysere farge. Så det er tydelig forskjell mellom de forsvinningslinjene og linjene som er i eska. Og nå ser du at det er stripla linjer som markerer hvor veien til forsvinningspunktene går. Og det vi gjorde sist, skal vi også gjøre her, det er å markere hele figuren. Og ta bort de navnene, bokstavene som står inne i figuren her. Det gjør vi ved å trykke på pilen her oppe. Trekke ut et rektangel for å markere. Og så går man opp på rediger, altså egenskaper. Trekker den her opp. Så der står det da, vis objekt, det skal fortsatt være det. Men vis navn skal bort. Så hvis jeg nå lukker den her, så ser du ikke navnet på noen av de tingene som er på eska. Det samme kan vi gjøre for de forsvinningslinjene. Alle de linjene har jo navn, markert med bokstaver her. Og da vil jeg gjøre det sånn at jeg merker alle linjene før jeg trykker på det her egenskapet igjen. Hvis jeg først bruker pila og så trykker på en linje, så kan jeg merke enda en linje hvis jeg holder inne kontrolltasten på tastaturet og så trykker på den linjen med museknappen. Og det gjør jeg nå. Jeg holder inne CTRL-knappen på tastaturet, og så trykker jeg på neste linje. Så fortsetter til jeg har markert alle linjer som jeg vil ha. Der har vi dem. Nå er alle markert. Trykk på rediger. Egenskaper. Og så tar vi bort også vis navn på dem. Da ser du at navnet til de linjene forsvant. Det kan du også gjøre med de to forsvinningspunktene hvis du vil det. Akkurat nå orker jeg ikke å gjøre det. Men da er vi ferdig med det her. Da har vi tegnet og laget et topunktsperspektiv av esken. Det går an å trekke de forsvinningspunktene fra hverandre og undersøke hva vil skje. Hvis jeg går litt bort, sant, og så trekker jeg den her den veien, så ser det kanskje mer ut som esken. Desto større avstand det er mellom de to forsvinningspunktene, desto mer ser det ut som den eska ville ha sett ut i virkeligheten. Jeg kan fortsatt flytte på eska her nede. Så velger det punktet her fremme, så skal det gå an å trekke i eska. Det gikk ikke det, jeg aner ikke hvorfor. Prøver på nytt, det går an å endre høyden på den. Ja, får ikke fatt i det punktet. Et eller annet ble rart her. Jeg kan endre bredden på den. Er det det punktet kanskje? Nei, det er den bredden, for å si det på det viset. Høyden. Ja,
kanskje det er den siden jeg må trekke. Nei. Ja, det ser ut som det ikke lenger går an å endre på hvor den linja der ligger. Kanskje jeg kan bruke det punktet? Nei, det går ikke. Ja. Det ikke så fryktelig nøy. Det ser ganske greit ut nu. Vi har en eske som tegnet I topunktsperspektiv. Da skal vi skrive på det her med forsvinningspunkt og horisontlinje til slutt. Endre litt på størrelsen på det her. Høyreklikk, egenskaper. Gå på tekst, velg stor. Nei, middels og feit. Ok. Så, lukker den. Tar vi en ny tekst. Forsvinningspunkt. Så liker da med den, endre egenskapene til middels og feit. Flytte det der opp dit. Så gjør vi det samme igjen. Skriv forsvinningspunkt. Endre egenskapene sånn at en tekst blir middels og feit. Og så flytter vi den teksten opp hit. Og til slutt overskriften, eller I dette tilfellet underskriften, til det her, altså titelen på det vi har laget. Jeg setter her nede. Eske I topunkts. Perspektiv. OK. Høyreklikk. Egenskaper. Teksten stor I dette tilfellet. Og feit. Ok. Så lukker vi bare der, og så har vi da et navn på det vi har laget. Husk å lagre. Fil lagre som. Og da hadde vi jo en som het eske I et punktsperspektiv her. Så vi trykker bare på navnet. Ikke dobbeltklikk, for da vil du lagre over. Så da endrer vi da det her ett-tallet til et to-tall, og da vil det stå eske I to-punktsperspektiv, GGB. Den lagret. Da jeg ferdig med det jeg ville vise her. Nå kan du fortsatt endre på ting I den figuren her. Med de punktene som blå. Og du kan endre plasseringen til forsvinningspunktene. Sånn. Sånn. Du kan flytte på tekst, altså. Ok. Jeg håper du fikk det her med deg. Hvis ikke, så kan du jo bare gå tilbake og sette på pause og prøve selv. Takk for oppmerksomheten.